Går det, Blom? Skull i boks. Det er jakke vanket. Det tror jeg kaster i jakka igjen. Fredriksen, har du noe igjen i glasset ditt? Skull i boks. Skull i boks. Men jøsse namn og blir av verten da? Ja, hvor i heite blir av Pettersen? Og han er vist ute og ropoperer. Er ropoperer også så lenge? For nå sludder, sånt har vi fine det ikke tid til. Her skal synges og ikke ropoperes. Du avlanger ut, stikk ut du også hen, Pettersen. Pettersen! Pettersen! Ja! Nå får jeg jagge sett deg svinstre, Pettersen. Ja da, masa her kom jeg jo. Jeg kunne jo simplement ikke finne selsen. Det er så mørkt der ute at den kan ikke se en for seg en gang. Ja, nei, men kom nå, Pettersen, og sett deg, vi skal synge. Synge? Skal vi synge nå igjen? Herregud, det har vi gjort hele kvelden, jo. Nei, ikke noe tøys nå da. Sett deg, Pettersen, alt som mine herrer. Jeg har en venn, stikk. Har du det? Ja, det har jeg også. Jeg har tre venner. Avlanger du jo, Fredriksen. Men du, avlanger du. Si at du har gjort deg glasset mitt, da. Hold kjeft, Pettersen. Altså, mine herrer, jeg har en venn, 1, 2, 3. Jeg har en venn, men han er ikke her. Han er der ute på, i sjøblå bølgjorda. Jeg kan ikke få frem en sone, du avler, si jo du har gjort deg glasset min da. Nei, men Pettersen, du kan vel ikke drekke når du synger, vel, apen? Jeg må drekke når jeg synger, jeg er så tørr i halsen som en... Pettersen, hvis du nå ikke tier bom stille, så er kona di enke i morgen, har du forstått? Altså, mine herrer, på den igjen. Jeg har en venn, men han er ikke her. Han er der ute på... Nei, Pettersen, er det går av deg, du synger jo ikke med, jo. Ja, men Blom sa jo at jeg skulle tie bom stille, jo. Jeg vil ha vel fælt mulig at kona mi skal bli... Forstår du vel? Men du, avlangere, si at du har gjort deg glasset mitt, da. Ja, det er nok hamrat av Pettersen. Ja, men jeg formelig dør, jeg. Pettersen? Ja, jeg skal forsøke så godt jeg kan. Nå vel, altså, mine herrer. Nei. Hva er det, Pettersen? Nå er det jo også, Pettersen. Nå er det med deg. Der er jo bra for ditt. Gjør det bak. Altså. Jeg har en venn, men han er ikke her. Han er der ute på. Han elsker Gud, han elsker meg, han er der ute på, i sjøblå bølgjorda, han elsker Gud. Dere skjønne karer, under slike vemodige alvorlige tider som nå, så må hver mann gjøre sin plikt. Husk på, det er for Fedelandets skyld dere er her. Er det for Fedelandets skyld det skjeller oss sånn lidelig ut der, skjører sant? Ja. Ja, det er det. Nesegreve. Rett! Venstre om! Nei, se nå på den kenguren der da. Du 63. For 7000 bomber og granater har du enda ikke fått inn i skallen du skal gjøre når jeg kommanderer venstre om. Når dere kommanderer, ja, men hva skal en gjøre når de ildskriker sånn da? Stille der! Dere skulle heller gråte av dette misfostret han dere 63. Rett! Hørte du jeg sa rett 63? Hva er det du står og vrir og vrenger på deg for? Ja, det var en flue som satte seg på nesa, sersjon. Nei, flue du. Er du redd for en flue du, va? Om det så kom en kanonkule i nesa på deg, så skulle du ikke si så mye som å blunke en gang. Det er militær disipline. Fremad! Mørs! Takk to! Takk to! Avdeling! Holdt! Nei, se nå på de somlekoppene der da. Forstår dere ikke at når jeg kommanderer holdt, så skal dere stå stille? Stå nå stille da, 63. Ja, men dere kommanderer oss både hit og de, så til høyre og så til venstre, og så skal vi stå stille, og så skal vi gå. Jeg tror ikke dere riktig vet hva dere selv vil, jeg ser sånn. Ja, pass munnen din nå, 63, og rett på geværet ditt. At du ikke kan få inn i hodet ditt. At det ikke går an å bivåne geværet ditt på den måten. Det må da din sunne menneskeforstand kunne si deg, ditt idiotiske premienevkuvert. Ja, jeg er så indelig lei av hele greia at jeg har sånn lyst til å be om at jeg får reise hjem igjen. Ja, det kunne du like, din dovne kameleon.
Dere skal nå lære oss når dere skal oppføre dere ved militære begravelser. Dere vet det skal være begravelse nå etter han soldaten som ble i seg hjert. Kan du si meg 63, og er den første betingelse for at en soldat kan bli begravet med militær honnør? At han er død. Nå, du er en nydelig figur til å svare. Men vi skal komme tilbake til dette senere. Det er en annen sak som jeg fikk ordre av kapteinen og eksamene dere om i dag. Kan noen av dere si meg, hva er meningen med, og hva siktes det til med den indre fiende? Kan du si meg det, 84? Ja, det må være en mannskap ikke kan få sove i brakka for bare loppet. Ja, du da, fummel. Det er da nummer 18. Og menes med den indre fiende? Med den indre fiende siktes til kong alkohol. Å, du da, totalisten. Stille der! Jeg skal alkoholisere deg. Tenk å kalle godt og kraftig brennvin for en indre fiende. Men du, 63, kan du si meg hva menes med den indre fiende? Ja, det må da vel være tørsten, det ser sant. Tørsten? Ja, den kan være slem iblant, den er. Ja, er det noen som måtte ha til et par flasker øl, så sier ikke jeg nei. 3,